Markus Mehlert sto over vår forrige kamp med skade, men nå du klar igjen? Ja, det var noen tøffe og frustrerende uker der. Men jeg har jobbet meg sakte, men sikkert tilbake med god trening med fysioene og sånn, så nå jeg klar til å bidra. Til min store overraskelse så nevnte jo du underveis mot Sarpsborg der at du aldri hadde fått strekk før, så vi var veldig usikre sånn rent umiddelbart og frykta jo at du kunne gå en stund, men det gikk jo ja, kjappere enn forventa. Ja, det stemmer. Jeg har aldri hatt strekk før, sånn at jeg var litt skremt der for hvor lang tid dette kunne ta, men det viser seg at måneder ble til uker, og nå føler jeg meg bare bedre og bedre. Og det er godt å være klar til dyst igjen når klubben du debuterte i Eliteserien for kommer hit på søndag. Ja, så jeg er klar til å bidra og komme inn på, så det er veldig godt. Jeg har savnet, og selv om det ikke har vært så lang tid på tribunen eller vært en kamp, så er det helt feil å sitte på siden og se på. Du vil være ut på å bidra, så vi gleder oss til å få besøk av Stabæk her og satse på 3 poeng. Litt uvant følelse å måtte sitte på tribunen og ikke være tilgjengelig for spill? Ja, det er helt, det er nesten bedre å ikke se på, fordi at det er ja, det er fryktelig frustrerende og sånn. Men sånn er det med fotball. Det handler om å takle de fasene av karriere også. Men nå er jeg mye bedre, så nå gleder jeg meg til å bidra. Nå gleder vi oss til ny hjemmekamp, og vi håper å snu den trenden vi har vært inne i. Hvor viktig er det å få en seier her ute foran våre egne supportere? Nei, på Marienlyst ønsker vi jo 3 poeng hver gang. Vi viser jo det i kamper vi har hatt 3 poeng her. Ja, for eksempel Bodø-Glimt-kampen, hvor mye trøkk det kan være på Marienlyst med Godsunionen og supporterne. Og det er jo sånne dager og kamper som vi elsker. Så vi ønsker jo å ta 3 poeng her, og jeg håper og tror vi klarer det mot Stabæk på TRD. Og hvorfor skal folket ta turen til Gammel Gress på søndag? Fordi vi har flere nye spillere. Vi er blitt et bedre lag, vi kan håndtere forskjellige formasjoner, og det føles som en bra go i gruppa som gleder seg til å ta fatt på høstsesongen, så flest mulig må komme seg på Marienlyst og se. Og slå Stabæk.